Det er full krig her. Full krig midt på natta. Hva faen holder de på med egentlig? Det er det verste jeg ser nå. Hva faen? Hva sysler de med egentlig? Ja, se her du. Hva helvete som skjer? Her du. Midt på natta. Ja, se her du. Hva faen gjør han egentlig? Han ser opp asfalten, ja. Han ser i sønn av asfalten. Jaha. Skal vi se, der var han mystisk. Mysteri. De forstår hele asfalten. Hva han gjør egentlig? Hva skal han gjøre nå? Skal han ta bort asfalten? Hva skal han egentlig? Så ser hva han gjør det. Ta bort asfalten, ja. Aha, sliper bort asfalten. Sliper han bort, ja. Skal vi se om han skal se noe. Hva helvete som skjer? Jeg må skratte det, midt på natta. Hva faen er det? Sabotasje er det, nå skal du se. Hva skal jeg se nå, gamle? Må vi se. Jeg har vitne til noen ting her, så vi... Jeg kan ikke riktig forstå hva som er her går ut på, men sliper bort asfalten, jeg forstår ikke poenget med det, men ja, nå stakker han av. Nå vil han ikke med. Hva i helvete skal det her bety for noe? Så her kommer han ned igjen. Midt på natta, du. Han har den oppi henne. Skal vi se hva gjør han der? Slipper oppi noe. Han har sleppet asfalt, og han tok bort asfalten her. Sliper bort asfalt, altså. Det er for mye asfalt, det er det som er poenget. Får vi se. Må komme tilbake her. Det var interessant det her. Mycket interessant var det. Kjører oppe med hele maskinen, han får stikke av nå, va? Han kjører oppå det her. Ja, det er ikke lett å forstå. Det her var ikke lett å forstå, nei. Jeg er ikke klar om han henter asfalt eller man bringer, eller hva han gjør han egentlig. Skal vi se hva han kommer tilbake med. Nå er jeg spennende. Da skal jeg spenne på hva han holder på med egentlig. Mycket mystisk. Mycket mystisk der, skal vi se. Hva har han oppi skuffa her nå? Kommer tilbake tomhendt, hva er det som skjer? Kom ikke tilbake, nei. Han bakker opp der nå. Hva faen? Sånn er det. Enda verre. Han skal bakke opp der, altså. Han skal bort herfra. Han har gjort ferdig nå. Skal vi se, han stikker av der. Ja, det kan jeg sikkert slutte av, for det ser ikke så mye mer nå. Vi slutter her da. Thank you.